Det her er så lite ting. Å, seriøst, det er ekstremt tungt. Hvordan var det her, Emil? Det var ille. Det var ille, ja. Ille periode. Det er første gang du skjønte at du skulle bli filmet, da lopper du farten. Ja, for dunga etter det. Kapteinen var litt. Hotel av Emil. Se! Da er en diska! Da er en diska! Ja! Det ser lett ut. Takk. Medium shape. Damn, for øyne. Nei, så blir det forholdskudd i veien da. Og så blir det egentlig bare å kjøre på. Sånn at formen kommer. Ja, det er trykk her nå. Det er jo påklagelig vær, altså. Dritfin nattsvalg. Så da trenger man litt bar. Sett på plass gutta. Damer. Meg og damer. Ja, det er det sterke om dagen. Ja, mye. Da burde du høre med han der først. Det var dårlig. Nei. Du har noen fine deg. Ikke nå. Damesfronten. Her er overlegen. Er det helt odemus på frontrion?